Utstillingene Fabelaktige dyr og vikinger på Historisk museum gir oss mulighet for å komme tett på jernalderens smykker. Her er det mye å oppdage når du kikker nærmere etter. Detaljer som røper mye om smykkesmedenes kunnskap og ferdigheter. Denne spennen er et mesterverk fra folkevandringstiden, mer presist 500-tallet, laget for en rik og mektig kvinne. Smykket, som kalles en reliefspenne, er 24 cm langt, det aller største vi har. Forsiden er fullstendig dekket av dekor, og håndverkerne lykkes med å skape en illusjon. Det ser ut som et gullsmykke, men vi som kan kikke på baksiden, oppdager at det bare er et tynt lag med forgylling på overflaten, mens spennen er støpt i sølv. Kostbart, men ikke like eksklusivt som gull. Dette kan ha vært en hemmelighet som smykkesmeden og eieren av smykket delte. Ved å se nærmere på spennen, forside og bakside, oppdager vi stadig mer. Som at det er jobbet med voks. Her ser vi at små tunger av voks har vært klistret på en modell av voks. Rundt modellen ble det bygget en støpeform av leire, som ble varmet så forsiktig opp at voksen smeltet og rant ut, og dermed ble det et hulrom som det flytende metallet kunne støpes i. Ved starten har håndverkerne hatt en klar visjon om hvordan smykket skulle bli, og planla en prosess med mange trinn og mange ulike råmaterialer. Blant annet kvikksølv, det giftige metallet som ble brukt i forgyllingen. Detaljer avslører en gjennomtenkt bruk av virkemiddel. Her kontrast, oppnådd ved hjelp av det svartaktige materialet niello mot det glimrende gullet, for å få fram et motiv tolket som 3 hjelmkledde krigere. Mange små dyr dekker forsiden. Dette dyret har vært populært i flere tiår, mens dette dyret er nytt. Her eksperimenterer håndverkeren. De ulike dyrene tyder på at 2 eksperter samarbeidet om å lage smykket. Signaturen til de 2 kommer kanskje også til syne gjennom maskene. De i sidene mer uttrykksfulle enn den i forkant. Uansett, det var rett og slett ikke mulig å støpe i sølv uten hjelp fra en kollega eller lærling. Og det er ingen tvil om at et unikt smykke var målet. Nå har jeg forflyttet meg til vikinger, og dermed har vi også flyttet oss fremover i tid. Og her står jeg foran et monter med ovale spenner, funnet i tusenvis i graver over hele vikingenes verden, som regel i par. Dette er 2 påfallende like par. Det støpes mange nesten like spenner. Denne masseproduksjonen, eller presist serieproduksjonen, er særlig knyttet til verksteder i de aller første byene i Skandinavia. Så mens folkevandringstidens smeder jobbet tett på samfunnets rikeste og mektigste, ligger mange av vikingtidens verksteder i små byer og markedsplasser som samlet ulike folk fra fjern og nær, og hvor den som hadde råd kunne kjøpe siste mote. Variasjonen her viser hvordan moten skiftet fra enkle spenner på 800-tallet til ganske så utspjåka 900-tallsspenner. Og i vikingtid begynner mindre erfarne håndverkere å kopiere. Vi finner både middelmådige og dårlige kopier. De rike og mektige omga seg fortsatt med prakt. Og ser du nærmere etter i vikinger, vil du oppdage unike gjenstander. Og tar du deg tid til å fortsette å kikke på detaljer, så vil du kunne se mer og mer av smykkesmedenes univers.